faen, det er jo min, det. Du får telefonen her sammen. Hvem er du egentlig? Nå er de faen, da. Og så musikk på, det er min Siemens-spiller, det. Han må slutte med det galskap, jeg. Ja. Hva er det for en annen du har det? Det er Kenningen. Hva er det for hus, hu? Ringer du nå, hva gjør du? Det er telefonen min, jo, på faen. Er det min? Det er min brød, og så sa jeg, sånn, ja. Vi er tre stykker, tre lignere, så jeg vet det. Er de klar for å ta på de sammen, så? Er du som fikser? Ja. Det er ingen som finner ingen forklaring. Hva sier du sammen, da? Spare penger, da. Spare penger? Det er bare spennende sammen, da. Vi ser hva det går. Takk for høyeste, kan jeg høre å si. Hva sa du? Rier. Bør du penger til å komme videre med to? Ja, han tar ikke to, han går jo for vann. Han er uge, han skal gå til fots. Ja, han skal til Göteborg, han skal til Stockholm jo. Han har penger, fulle fikker med penger. Andre som er det? Ja, men faen andre som. Han var med på toget. Tjener han spikker noe? Det var skummelt. Nei, det var for det går grann det der. Jeg kjenner jo, det er min kravat jo. Kjenner du også spiken? Nei, det går ikke det. Det tok en sekund på det. Hva så spiken, men du? Spiken er i to, er i ett. Ett antallet. Ja. Ett vekk. Nei, den går ikke på. Du kjenner ikke spiken, det er uke som faen. Ikke snakke munn på meg, sånn. Jeg snakker noe. Nei, det er spaden det første. Ja, det er sikkert det. Og så musikk kommer på kjøret. Hva holder du på med? Det her var skummelt, ja. Det kommer sånn nyhet, folk gjør nyhet på grunn av gang, jeg tenker. Fantastisk, hva er det som er så fantastisk? Hva? Hva skal du? Hva sa du? Han har til og med kommet til kongens med meg. Hva? Hva sa en gang til? Ja, han sier det en gang til. Pinges? Har du gjort det? Nei, jette faen. Kan du ikke vise? Det må jeg høre noe, hva han sier. Ikke sammen med det, du? Ja, han kan være her, sånn. Hva? Det er jo, nei, det gikk en tønne med hjem. Har vi ikke vise deg? Ok. Jeg tok feil bil, jeg tror ikke. Ja. Jeg tok feil bil, jeg regner på. Kanskje jeg kan ta elefanten? Vi hjelper meg. Det er dødt, altså. Det er ikke startet igjen. Jeg skulle til reiserne mine. Så hvorfor står du klar? Jeg skal reise her sammen til Amerika. Av kofferen her, av meg kofferen. Ja, det er sant, hva? Reste i morgen omkring klokken 6. Det er toget. Samme tog tar vi. Min reskoffer. 50 år gammel. På turné, da en gang til. Til Amerika. Til Frelsens land. Der hvor det ikke finnes en sope. Jeg blir alltid en sope, nemlig. Det forstår du vel? Du reiser alt uten penger, du? Ja, uten penger. Hva faen skal de penger for? Hæ? Alle har penger, han. Det er de som har penger. Du må betale billetten, da. Du har ingen penger. Hvem faen betaler billetten, ja? Ja, får vi penger på vegen? Hva sa du? På vegen, herfor. På vegen? Ser du penger, eller hva gjør du? Det kan du gjøre, men du skal få med dette. Han trykker penger på gården. Han ljuger bare. Det er hans skillingbo. Han var sånn bo nå. Jeg ligger med han der, sånn nedre. På vegen til... Han tjener igjen. Ja, nå her. Herregud, man er... Vi samler det sammen, ja. Det er flere sånne galninger. Han har glemt glasøkken, hvem kan det være? Dine? Ja, det var sant. Han som har hatt det før. Jeg har fått en gassøren, hvis du ser det. Jeg kjenner igjen. Han fikk ikke kjennes igjen. Nå har jeg ikke kjent det nå. Nei, ingen vet hva han er. Hva er det? Hva er det som har penger? Hva er det for? Det er samlet det samme, tror jeg. Det behøver ingen glasøren. Ja, det her var skumt, jo. Hva holder du på med? Hva? Det blinker i pannen, jo. Hva faen blinker du på da? Vi går ikke i Bergen, sant? Den jævla... Hvem som spiller musikk på det? Hva faen holder du på da? Hør ikke hva han sier, men. Jeg forstår ikke hva han sier. Jeg blir nervøs av det. Skal jeg flytte deg fra sekretæren, ikke? Ja, han ser jo ingenting heller. Hva synger på det? Hva faen blir han bare her i stedet, mann? Jeg går ikke hjemme. Jeg er den som beholder meg. Her står han jo. Det er min. Det er min forstand. Jeg står her hos meg. Herregud, mann. Hva er det? Samme person. Hva gjør du? Dommel du, altså? Nei. Nei, det er snill da. Det er tyst. De kan se. Folk kan se at jeg har det også. Det er han der. Kjenner man? Du kjenner han, altså. Du kjenner han. Ser han der? Ser han på meg? Ser på han, han er på TV. Underholdning, det er deg jo. Kjenner igjen deg. Kjenner igjen deg. Ja, men titt på TV, så ser du. Ja, jeg ljuger ikke igjen. Ser han det?
Stemmer han? Det er han det. Han syns, ikke hva han er. Ser du øyne på han jo? Ser du øyne på han? Ser du? Det er han. Er det han det? Er det han? Det er han. Er det like det? Det er like det. Vi sa han, det er han. Det er like, skal vi se om det er like. Like segne, men det er kjennetegn. Ja, det er det. Sånn ja, snakker du om det. Ja, det er det, du er like han. Så kan du klare å være like han da. Ja, si noe ting da. Polisbil, det var min det jo. Ja, da tar man han polisbil. Ingen som heter. De leter en 24-åring jo. De leter en 24-åring. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Det er to stykker nå, plutselig. Her sier han han er... Jeg går vise han, du. Det her var skrymt, det var han på langt hold. Hva er han det? Jeg tror jeg ser øyne på han, det er øyne. Han er skrymt, han er hjemme. Jeg ser det nok, du. Kjenner han det? Ser du han? Ser du han? Ser du han? Det er han. Du ser han det? Hva ser du? Har du full koll på han? Jeg klarte å se han. Ser du meg da? Ser du meg også?